F for fang. F for fange. F for fanget. F for fangeleir. G for Gestapo. For genocide. For Gershon. Alle som skal myrdes må først flyttes ut av det menneskelige. Forskjellen i klesmak og stil må fjernes. For å hindre bødlene i å gjenkjenne seg selv i ansiktene til sine offre. Begynnelsen på denne romanen var en sånn vanlig lørdag eller søndag formiddag. Jeg var ute hos svigermoren min og mannen hennes. Jeg skulle ut og hente en kopp kaffe, og så kom mannen til min svigermor ut og sa på trønderdialekt: «Vet du at du Grete vokste opp i huset til han Rinnan, du?» Henry Oliver Rinnan er en norsk nazist, hemmelig agent for nazistene. Antagelig så er det minst 1000 nordmenn som har blitt arrestert på grunn av han. Flere hundre som har blitt torturert, og ca. 80 som ble drept. Så det er jo noe av det som er utrolig, er at denne familien flyttet inn rett etter krigen. Kone kommer fra en jødisk familie. For i all verden flyttet de inn i dette huset, av alle hus, et hus. Hvor de også drakk, torturerte folk, og på slutten av krigen så ble 3 mennesker drept der. Og også kuttet i biter. Så da begynte jeg å grave i det. F for fall, for forfall, for fare. For fare. For fare. Kjenner livet pulsere gjennom henne. Kjenner det vri og bukte og kveile seg mellom fingrene hans, mens han klemmer ansiktet inntil det ene låret hennes, og drar, drar av all kraft, helt til hun blir hengende helt stille. Bare snurrende, langsomt rundt, på grunn av tauet som har tvinnet seg. Først da slipper Rinnan taket i beina hennes og kikker opp. Det er et merkelig syn. Den nakne kvinnen, denne kroppen han har ligget inntil, som snurrer sakte rundt, hengende i et tau fra taket. Han er andpusten av anstrengelsen. Remember me. Remember me. Remember me, but I forget my fate. Remember me, but I forget my fate. F for fang. F for fange. F for fascismen som fremdeles vokser. Som en svulst i kulturen. Dessverre så er det mange av de karaktertrekkene ved Rinnan som minner mye om
om mange særlig unge menn I vår tid, som ønsker å bli sett, som ønsker å bli beundret og ønsker å gjøre noe stort for enhver pris. Så tenker jeg at det å skrive om Rinnan innenifra, og forstå hans følelser, og skrive disse scenene, hvor han gjør disse grusomme tingene, også å skitne til seg selv. Det har vært en prosess som jeg har jobbet med I mange år, og forsøkt å komme tettere og tettere og tettere. Frem til jeg noen ganger sitter og gråter foran over tastaturet. Og så håper jeg at noe av det synes og skinner gjennom. Men på noen sånne dager så kan det være ekstra godt å ha barn som kommer hjem og går fra å være I torturkammeret til at plutselig datteren min kommer hjem og ler og synger og vi prater og så jeg liksom I en annen verden og tatt hånd om.